Hvorfor vi så opptatt av dette med rekkevidde når det kommer til elbil? Vi lurte da aldri på hvor langt en bil gikk før. En bil den går vel så langt man vil den skal gå. Enten det en elbil eller en bensinbil. Man tanker, eller man lader. Så kanskje vi heller skal begynne å snakke om effektivitet og energiforbruk. Åja, da hele gjengen med. Hvis vi først skal snakke om rekkevidde, så har denne bilen mer enn nok til alle ukas oppgaver. For hele familien. Nok til å kjøre ungene til skolen. Flere turer til butikken. Dra og trene. Og fram og tilbake til jobb. Fordi batteristørrelsen påvirker rekkevidden, mange opptatt av å ha størst mulig batteri. For det lager mer energi, ikke sant? Men pappa, hvorfor gjør ikke Toyota denne bilen en gigabatteri da? Ja, nei, altså, det jo ikke fordi de ikke kan. Men så det ikke nødvendig å dra på mer enn man behøver. Og denne størrelsen den som tar best hensyn til alle behov. For batteri, det handler om så mye mer enn bare rekkevidde. Ikke sant? Mhm. Ja, hva tror du vi skal spise til middag i dag? Sushi! Sushi? Åh, ja, det deilig. Det fikser vi, vet du.